fotballkamp. Du er jo interessert i fotball, du. Ja, litt grann. Ja. Ikke så mye, men jeg synes det er jo så mye tøys. Og jeg tenker på alle disse kalle navnene, ikke sant? Ja. Drillo og Kniksen og Mini og Myggen og Matta, ikke sant? Det er jo bare klengenavn eller kalle navn. Ja, jeg kaller en voksen mann for Mini, ikke sant? Ja, ja, ja. Jo, jo, jo. Men jeg husker i gamle dager, altså, favorittlaget mitt, det var Havørn. Havørn var glimrende lag. Ja. Og hvem spilte senter? Hvem? Hvem spilte senter? Ja, det er jo det jeg spør deg om. Hva er det du spør meg om? Hvem spilte senter? Ja, det er jo det jeg sier til deg, mann. Hva da? Hvem spilte senter? Hvem? Hvem spilte senter? Og ja, han, hvem? Ja, de kaller han for hvem, vet du. Hvem spilte senter? Jeg kan ikke vite at det er jeg. Nei, men de kaller han for det, vet du. Aldri sett det der laget ditt. Nei, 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 nei. Så husker jeg vennskapskampene mot Vigrestad. Vigrestad Havørn på Vigrestad, husker jeg altså. Så hadde de ingen i mål. Hæ? De hadde ingen i mål. Hadde de ingen i mål? Du steindump, var du som var lagleder da? Nei, altså de kaller han for det. Inge heter han. Inge. Ingen i mål. Hadde ingen i mål. Jaha. Ja. Husker du det var 5 minutter igjen av kampen, så var det uavgjort. 0-0 var det. Så var det utspill fra mål. Hvem spilte ut? Ingen spilte ut. Hæ? Ingen spilte ut. Ingen som spilte ut? Ingen spilte ut. Hvem tok imot ballen? Hvem? Hvem tok imot ballen? Og hvem var han, ja. Ja, okay. Ja, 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 ja. Og hvem spilte seg inn i øynene, vet du? Ingen trodde det skulle bli en farlig situasjon. Ja. Og hvem rundet bekken der? Ingen. Hvem rundet bekken der? Ja. Ingen gikk ut for å møte. Ja. Ingen. Ingen gikk ut for å møte, ikke sant? Og hvem drykte til alt det han kunne? Hvem? Hvem brukte det alt det han kunne, vet du? Ingen hev seg så lang av, hva? Hvem hev seg så lang av, hva? Ingen hev seg så lang av, ikke sant? Hvem ble dyttet av venn? Og dommeren blåste straffe. Straffe? Mot hvem? Ingen! Hvem la ballen på straffemerket, ikke sant? Ingen sto i mål. Ingen forstod hvor farlig dette her var. Ingen var jo helt ut av spillet. Hvem hadde sin livsjanse? Hvem? Hvem hadde sin livsjanse? Dommeren blåste. Hvem drykte av? Ingen hev seg til feil siden. Og hvem tok det opp som lyn fra klar himmel? Hvem? Ingen! Hvem tok ballen? Ingen tok ballen! Hvem rev seg i håret? Ingen! Hvem rev seg i håret? Ingen hadde reddet laget! Ingen hadde reddet laget, og hvem skulle tro det? Ingen! Ja!